I dag er det dag 2 av innspilling av EP. Vi er i Rainbow Studios. Så det er det vi gjør. Vi spilte inn 3 låter i går. Så skal vi spille inn 3 låter i dag. Så skal vi mikse denne stykket. Så skal vi få det ut. Så akkurat nå har vi spilt inn Easy. Jeg tror den blir litt fin. Og så mangler vi 2 til. Så det blir spennende. De 2 siste. Ah, fy faen! Fantastisk. Ja. Jeg gleder meg så mye til å spille de live sammen med akkurat de musikerne som har spilt inn i studio. Og det skal vi så klart gjøre i Spektrum 2. mars. Og jeg håper vi ses!